Oh, like I'm more walking. Yeah, not taking me on that one. Come on, Shonda. Nei, jeg har aldri rotert. Jeg drepte deg, så du ser på musikkpoppen at jeg drepte deg. Du hørte Magnus Hofer, jeg begynte å kalle meg Vanilla Coco Pops. Skal du bare sjekke hit? Nei, vet du. Nei, vi var på hyttetur, jeg og Fredrik som var på hyttetur, og så var det noen jenter der, og så... Noen jenter, det var seks jenter på den hytta. Ja, alle stakk ut før vi skulle handle eller noe sånt, så blei jeg, for jeg måtte så jævlig drite, så dreit jeg, og så dusjet jeg, så var det sånn vanndamp i hele hytta, lukta sånn våt, fyldig bæsj i hele hytta, så prøvde jeg å maskere det. Så hadde jeg sånn parfyme som lukta vanilje, så sprayet jeg det rundt, så lukta det bare sånn bæsj med vanilje i hele jævla hytta. Og alle kommenterte det. Det er lukt. Oh my lords. Don't mind us, sirs. Just normal cop business. Hello? Yes, I have a ponytail. Every doesn't every cop have a ponytail. Hopper man, løper man og hopper, da. Sånn, altså dumme det. Hopper helt ned. Og så løper man og hopper. Shift, space. Ja. Nå er det så dumme han driver å hoppe ned, altså. Du må trykke før. Ja, det er datt ned i dag. Ok, jeg skal ta siste battle. Ja. Ola og Dag sitter og ser på TV-shop. Nei, så er det her rockere. Yeah, boy! Kom og ta viske med, Ola. Mats, fuck deg. Oi. Åh, jeg står og tenker. Se her da. Hvorfor heter den Jerkin' Crew Jerk? Jerkin' Crew Jerk. Ok, nå setter han opp på hard, gutta. Mer penger. Nei. Du er full, da? Nei. Så ser jeg inn i brystene dine. Åh. Åh, oh, yeah! Ser på deg, ryggen. Åh, oh, yeah! Åh, det er det. Jesus, fuck! Cruising with players, plus... Hvem som kjører? Jeg håper ikke vi skal bruke båten til å komme oss inn der. Jeg tror vi skulle... Go to the dinghy. Åh, nei, jeg tror du fucka oss der. Kan vi dytte den? Jeg kan spreng en... linja bak da, spreng den. Nei, da er den jo gone. Hvis vi får en bil... Du brenner den da. Ok. Det var dumt av meg. Det var dumt. Jeg skulle være cool. Det var for cool. For school. Yeah, boy! Bro! Ok, hot tip. Ikke flyg inn i rotene på helikopteret. Du må utløse hørselene med lyseknappene. Vent til du har kommet litt lenger der. Ja. Hvordan er man løser ut fallskjermen, ja? En av lyseknappene. Jeg er usikker på hvordan, men det er en av lyseknappene. Man venter til du har kommet litt lenger ned. Og hvis du orker, kan du droppe sniper-riflene på beachen. Nei! Det går ikke an! Nei! Det går ikke an! Oh my god. Jeg drepte meg selv, gutta. Jeg ville ikke at vi skulle klare det. Jeg fløy... Det er så fært der, da. Jeg fløy inn i en stein! Jeg fallskjerm kongen. 40 kills, ja.
jeg tenkte sånn, hvorfor tar han ikke bare føtter ned i beachen så han lander? Han ville ikke. Han tok liksom og løftet opp føtteren, han ville flyge inn i veggen. Oh. Ja, ja, får vi sett fengsel en gang til. Kan gjøre det litt raskere nå, sikkert. Vi skal kjøre dem ned, og de skal unngå at de dreper oss. Mitt triks var å slippe knappen litt. Når det er før du er på rampen, eller når du er på rampen? Nei, sånn halvvis i rampen, så slipper du kjøreknappen. Jeg har knapt litt tidlig. Og ikke gi dem en deal. Litt av halvveis. Jeg drepte to, og så døde jeg. Ja, men så lenge de ikke får bil. Nei, jeg rygger bilen nå. Er det denne? Yeah! Åse crew, the crew! Yeah! Nei, kjører! Ikke til å skyte, så vi får pote etter oss. Så vi feiler. Ja, crazy Magnus. Vi kaller han ikke Loco og Magnus. Hvis du finner med deg! Ja! For skyt deg i trinning! Det lukter dikk av deg. Protect the collectors. Det er dere. Det lukter rek av deg, deg. Hva skal du gjøre? Fresh! Jeg kommer hjem og ser på deg, Matt. Konge! Nei! Oh shit! Nei! Hva faen? Magnus, kan du spille fremover? Ble... Får du ikke åpne deg frem? Tenga! Mega faen, jeg. Du hopper deg i fart da, Magnus, så bare gjør vi det dritkjapt. Ja, ok. Klar, ferdig, gå! Go! Ja! Oh fuck. Hva for faen er det tre stykker da? Nå burde Ole komme og hjelpe oss. Da går det sikkert bra. Det kommer. Det kommer ikke til å skje noe dumt nå. Dette kommer til å bli kjempefint. Prøv, jeg finner igjen. Du tar det, Ole. Han kan vel ikke ta han? Åh, det kommer bare sånn. Jeg må hente siste. Vent litt, hvem som er gangsters? Er det de? Puta madre, du prøv. Puta! Ok, kjør! Ok, let's go! Let's go, boys! Det er en sånn saftig kjørtlyd. Ja. Våt penis. Smekker ned, altså kukkodet hans er alltid våt. Ah! Da! Oh, shit! Shit! Oi! Oi! Ei! Oh! Hvor vi skal hente tingen her borte? Noen skal jo skyte av puta malres. Men jeg har ikke sett dem. Ikke rart det, jeg aldri lever opp i gønn, så jeg bare henter søkkerposer og dritt. Ah, her kommer den. Au, ja! Au! Au, ah, dø, nå dø. Fy faen! Jeg heiper jo! Du går inn bak, bak, jeg slipper! Kill him. Nei, jeg kommer nå. Kom. Kjør av bilen. Ja. Yep, ready. Ok, go. Da kjører vi. Åh, jeg glemte å henge deg fast. Magnus, heng deg fast! Ja, men Ole må inn. Han må inn litt kjapt før vi dør. Ole, vi står jo bak her, Ole. Go. Gun free! Var litt usikker på hva bilen som var fiender der. Ja. Ja, bare skyt på alt.
Oi. Oi, fuck. Jesus Christ. Hvor mye til skutt, så er det? Ja, det var mange som... Ja, det virker greit, liksom. Det skal vist jo bli bedre etter hvert. Altså, i sesong 2 og... Det er mørkere etter hvert. Ja. Fortsatt ikke så mørkt, men... Nei, nei. Det er liksom young adult. Ja. Hvor slem du er, Magnus. Og hvor sterk du er. Du tok halve livet mitt på et slag. Nei, gjorde jeg. Jeg håper deve, seriøst. Ja, du er jo råsterk. Du må passe deg. Kan du vente at jeg får telefonen? Nei, vi må kjøre hjem til huset. Kjør du, Ole. Åh! Ole, har du vært og kjøpt den her? Nei, hallo! Du spynte! Det er Independent Day Special. Muskett. Au, nå er nesten du. Hvem er så skjøyt, liksom? Jeg kan slå meg ikke. Jeg har en hopp igjen. Du har slått alle oss, da. Ja, men nå dør jeg jo. Åh, ikke slå meg, nå dør jeg. Hvis jeg slår meg, nå dør jeg.